I dagens oppgave, altså den siste oppgaven, så skal jeg lese opp ulike kategorier. Dere skal skrive ned en ting fra den gitte kategorien, og målet er å skrive det samme som en eller flere av de andre deltakerne har skrevet. Ja, hvorfor? For da er du videre. Hvis ingen andre har skrevet det samme ordet som deg, da er du dessverre ute om å sette deg på tapebenken. Og hva skjer hvis alle skriver forskjellige ord? Jo, godt spurt, Olli. Da kanselleres runden, og så tar vi en ny runde. Det er ikke lov å snakke med hverandre. Nei, det er det heller ikke. Da får dere første kategori. Dere skal altså skrive det samme som en annen deltaker, og ikke være unik. Ting man gjør på do. Det lønner seg. Skrive noe som en av de andre kanskje skriver. Ja. Greit. Da kan jo Live, du kan få lov til å si og vise først. Jeg skrev bæsje. Ja. Stolt øyeblikk for meg, dette. Ja, Espen? Ja, jeg... Det betyr jo det samme. Jeg skrev avføre. Neida, jeg skrev bæsje. Å, takk. Ja. Godt. Jeg hiver meg på bæsjetoget. Ja. Ja. Jeg smiler ydmykt og viser frem bæsje. Henriette? Jeg har holdt meg til presens, men har det samme ordet. Yes! Alle har skrevet det samme. Da kan dere stryke det bort. Påmeld! Neste kategori. Ting man spiser med. Noe man spiser med. Ja, dere har noen valgmuligheter. Hva kommer folk til å gå for? Live, okay. Vær så god. Det er for sent. Jeg spiser i hvert fall med gaffel. Ja. Espen? Aldri spist suppe du da, Live. Jeg spiser med bestikk. Ok. Så må du velge mellom kniv og gaffel. Kniv? Kniv. Er det mange som ligger tynt an? Alle tre ligger tynt an. Ja, hva går det for, Kristoffer? Dette er spennende. Da er det på en måte skje som mangler. Ja. Men siden Liv og jeg er best pals, gaffel. Åh, Kristoffer. Jeg har også gått for gaffel. Gaffel. Nei. Nei. Espen og Martha, dere kan gå og sette dere. Nei. Gaffel. Gaffel. Åh. Ja. Kniv! Jeg er ikke gjort. Alright, neste kategori. Ting du gjør i hemmelighet. Ting du gjør i hemmelighet. Ikke lov å, ikke lov å snakke sammen. I hemmelighet? Ja. Kom igjen, Live! Ikke lov å snakke akkurat i tide. Ja. Det er best timing ever. Jeg klarer ikke. Vær så god, Live. Jo, fy faen! Det lønner seg ikke å skrive en hemmelighet som bare du har. Det kan jeg si. Se om det er gøy for oss andre. Dette gjør jeg fordi jeg tror det er det. Har alle besvar? Her gjelder det ikke å ha barn i alle gruppa. Jeg har familie. Jeg har barn. Hva står det? Du må si det høyt selv. Onanere. Hva sa du? Er det ikke det? Du sendte meg et blikk som sa skriv det ned. Du sendte meg et blikk som sa onanere. Hva er det du har skrevet da? Er det lov å sende hverandre blikk nå? Live, det er klart jeg har skrevet onanere. Ja! Henriette. Hei, hei. Dette er ikke noe jeg egentlig driver med i hemmelighet, men jeg synes at Kristoffer var så veldig selvtillit når han skrev på tavlen, så jeg skrev det litt mer herreaktig, men helt like ordet runker. Det beklager jeg, Henriette, men det er ikke det samme ordet som de andre skrev, så da ryker du. Du kan gå og sette deg på tapebenken. Da har vi kommet til en finale. Dere to kan jo ikke vinne med denne oppgaven, fordi dere skal få samme ord. Så, jeg har laget en liten bonusoppgave. Hvor mange Simon har jeg i min høyre lomme? Nærmest antall riktig vinner. Jeg er redd dette bare er en gjetteoppgave. Godt, begge har svart. Live, hva har du svart?
Tenk så koselig hvis de svarer likt nå, Kristoffer. Det har vært veldig gøy. Jeg svarte 7. Flott 7-tall. Kristoffer? Jeg svarte 5. Ah, jeg kan glede dere med at det en av dere som en vinner. Her har jeg 27, Simon. Oi! Live, 5 poeng, gratulerer! Og nå blir din oppgave å klikke her. Ja, og så kan du se hele episoden inne på Discovery+, og tiden den starter nå! Fy faen, jeg gir meg. Det der var gull.